alt løst montert. Så flytter det på seg I stedet for å knekke. Like bli! Hva har skjedd da? Nei, kua ville slappe av litt da, vet du. Han maset litt for mye på kua I dag. Det var ikke de andre kuene på jordet som ville leke? Det kan godt hende det. Ja. Så da har vi litt battle scars.
Og Øyvind tar dekk ut av dekk. Jep. Siste gang med U og D-slange. Jep. Fy faen, jeg kjøpte et slag I dag. Ja, han prøver å løfte på dekket. Eventuelt reise opp hjulet, sånn at det går ned I det. Skal! Sånn. Inn med ventilen og sjekke. Der ja, pinsja av. Ja. Der har vi kølpitten. Mm-hmm. Da skal du ha på mutteren der. Ja. Den som tar skjeget. Sånn. Da fant vi... Rev jeg av brems. Ja. Fant du root cause. Da har vi lært det, det har du ei. Mm. Grot. Skal du ha mutteren løst på nå, da? Jeg skal ha mutteren på løst på begge sider, da. Inne og ute. Ja, inne skal den sitte passet der.